Vibeke, god julemorgen! Hei, hvem det jeg snakker med? Det Anne-Margrete Bjerkebro. Hei, du! Hei! Hei, du! Gratulerer med suksessen din på... Tusen takk, og jeg like både. Gratulerer til deg. Du vinneren. Nei, du tuller! Ja! Det er morsomt, da. Ja! Jeg Å, så hyggelig, Annike! Kjempehyggelig, altså! Ja! Nei, det ganske mange år siden. Det var jo Nemo-prosjektet. Ja, det var det sist. Ja, ja. Morsomt. Ja, så hyggelig. Så da får du jo bare tenke over hvilket du vil ha, og så kan vi bare avtale overlevering når det passer for deg. Det er så utrolig kult. Ja. Så hyggelig, Annike. Åh, tusen takk, det kjempesnilt. Så hyggelig. Takk for vi snakkes nærmere, så du har en kjempefin julaften. Ja, tusen takk skal du ha. Og i like måte, og hvis du vet sånn cirka hvilket trykk du skal ha, så hadde det vært veldig fint, for hvis jeg kan skrive navnet ditt opp på det trykket da, og så bare legge ut. Ja. Kan jeg gå inn og se? Ja, jeg kan godt sende det til deg på melding også. Ja. Ja, da gjør jeg det. Ja. Ja, så hyggelig, Annike. Gratulerer så mye igjen. Ja, kjempefin. Takk i like måte. Tusen takk. Da snakkes vi. Ha det. Det var kult. Fantastisk. Helt fantastisk.